Nå sparker vi i gang Kornetex store julekalender. Hver dag avslører jeg en helt ny lifehack, og i tillegg blir det konkurranser. God jul! Hei og kom tilbake til Kornetex julekalender. I dag er det 16. desember, og bak dagens luke finner jeg mobilen min. Det er fordi at dagens lifehack handler om en app som skal gjøre livet ditt mye lettere. Har du opplevd at du krasjer eller faller fordi at du tekster mens du går? Da bør du følge med nå. Det finnes nemlig en supersmart app som skal løse dette problemet. Appen heter Type & Walk og er gratis og passer til alle plattformer. Når du har installert appen, så kan du skrive meldinger mens kameraet ditt er på. Dermed ser du hvor du går mens du skriver. Ganske genialt, spør du meg. Det er alt det vi hadde her for i dag på Kornetex julekalender. Vi ses i morgen for nye lifehacks. God jul!